Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Ludvig Spudler Sly. Sly Cooper. Cooper Sly. Ja. Og, oi, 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 skal vi se. Nå har vi vel det kule oppdraget igjen. Det er bortover der. Ikke noe tog. Ok, det er bra. Toget er veldig farlig på denne banen her, altså det bare kjører deg ned. Har ikke hørt om vikeplikt. Da forsøkte ikke jeg heller. Hva er vikeplikt for noe? Der døde vi faktisk, ja. Vi ble drept av en elg. Og han bare går videre, så alt er helt normalt. Jeg liker det, altså. Han bare har nettopp skutt og drept en person, så bare, ja. I better just go and walk normally, you know. Da går vi videre. Teite dumme ting. Ok, vi bare gjør sammen. Vi klarte det. Yay! But the only way in, through the caboose, is locked. To blow the locks off, you'll need to collect the ultra-unstable pressure spice gas from the balloons floating above town. How am I supposed to get up there to collect the spice gas? Murray's already commandeered this ice plane. Jump on its strut. The ice plane, det er nice. Se han bostad flexi musklene sine. Oh, and strap on a special vacuum backpack. Nice, Murray. It'll automatically collect the spice gas after you pop the balloon. Sounds like fun. Once you've collected enough gas, you'll have to land directly on the train's caboose. Why directly on the caboose? Denatured spice gas is very unstable at lower altitudes. Unless you land on the caboose, you won't have time to get the gas tank to the lock before it blows up. So you're saying I either land on the caboose or get blown to bits? That's correct. Chemistry can be a harsh mistress. Best word I heard. Hang on tight. We're going up. We are going up. Det er bra. Ok, for dette oppdraget her sånn er dritkult. Bare hoppe fra denne... dette flyet vårt. Kaboom. Ok, shit, der feiler vi. Kabish. Kaboof. Jeg kan vel ikke lande ned der ennå. Og der tror jeg vi feiler. Ja, vi feiler. Eller? Ja, vi feiler. We just died then. Vi sugde så hardt. Vi må faktisk få denne dritten som vi har på ryggen til å bli fulloppladet. Ok, vi bare gjør det på gamle gode metoden. Jeg synes vi er flinke. Åh, tok ikke opp paraglideren. Ok, da feilet vi igjen. Åh, veldig skulle suge i dag da. Jeg skal ikke skylde på dere, ass. Det er jeg som suger, men... dere som er gir? Ja, det vet jeg. Kom der rundt, Sly. Bra. Ok, så kommer vi bort på den der. Synes vi er flinke i dag, jeg. Så skal jeg lande oppå der. Det får jeg ikke til. Da tar vi det toget her. Det kanskje går. Ja, det går. Ah, ja da, det gikk faktisk. Nice, det var ett tog. Åh, må jeg gå tilbake nå. Det blir ikke her da. Og det er rett ned her, nice. Hater han Anna. Dumme han. Ok, vi har to tog igjen da. Vi må klare å sprenge opp. Høres veldig rart ut. Ok. Men hvor kom egentlig alle disse ballongene fra? Det er egentlig det store 1000-kroners spørsmålet i dag. Så hvis du vet svaret på det, gjerne fortell meg det. Hvor kommer disse ballongene fra? Er det noe Bentley har... har du sendt opp her? Hold da på å si.
tank is full, buy the caboose and try for a landing. Åh, det var oppe! That was really easy. Meet Murray at the ice plane. Holy shit, that was Carmelita. Not good. Rett bort her nå. Ha en Iron Horse til, eller et tog som det også heter. Igjen. Paraglider time. Yes, that's nice. Let's go, Murray. I'm ready, liksom. Neida, Murray. Det går så bra, så. Vi er veldig flinke, vi, vet du. Jeg vet ikke hvilket tog jeg skal opp på, det er problemet her nå. Jeg må holde øye med tog som jeg skal lande på i tillegg. Er det toget der, ja? Ok. Da må jeg holde litt øye med det. Fordi det kan være litt vanskelig å treffe akkurat på det etter hvert. Da har jeg paraglideren, da slår jeg. Herregud, det er jo helt latt nå. Bomma jeg, virkelig. Det der var veldig dårlig med, ass. Ja, jeg skal innrømme det internett. Jeg sugde. I suck today. Kommer vi oss opp dit da? Jadda. I går så bra. Men hvor er toget nå? Hvor er toget nå? Er det toget der? Ok, nice. Jeg må holde et lite øye med det. Hvis ikke kan vi dø. Ikke sant? Det er ikke bra. Ok, så treffer vi inn på den også. Rett ned på toget. Drit nice. Ok, dette her går bra. Nå, sånn. You got it. Kaboom. And the mission is completed. I think. Yay. Da... Ha Bentley litt oppdrag. Vi kan egentlig ta det før vi avslutter denne episoden her også. Sånn, YOLO. Ok, oppå der skal Bentley nå. Rett over toget. Yes, jeg tror det faktisk er en oppdrag i dag. Han skal bryte seg inn i et tog og stjæle en Clockwork-del. Det er faktisk ganske tøft. Det er drittøft, egentlig. For å være helt ærlig, så er det drittøft. According to this timetable, Iron Horse number one should be passing around the time. I see it. It's moving awfully fast. Just jump on the caboose and go in through the hatch. Bare hopp på, liksom. Hvor toget? Det det. Ok. Da vi på. Vi inne. Jeg synes vi var flinke i dag, jeg. Ok, du klar, Bentley? Ready to do your job, liksom? Ok. På en skala fra 1 til 100, hvor kult er det oppdraget her? Det er så tøft. Jeg elsker det oppdraget her, altså. Det er kanskje en av mine yndlingsoppdrag, det her. Alle de når du skal bryte deg inn på toget. Det er så kule. Skjøt. Skal vi se. Ok. Det som er greia nå er at han sover ikke. Ok, nice. Just didn't stand a chance, duckling. Nice, da ligger bare å sove siden hverandre, så søtt da. Jeg blir skadet av min egen bombe, det er flaut. Det er ikke bare flaut, det er veldig flaut. Vi tar jo sånne store fyren først, da. Den er grei hvis dere vil slåss. Nei. Håper han våkner nå, og bare realizes at han er død. Ja, det var så kult. Yay! You made it through! Nå
Og så er det på tide med litt sånn stealth-greier. I'm a Bentley motherfucker. Hvordan skal jeg komme meg forbi her uten å bli sett? Jeg tror ikke det går, så... YOLO! Shit, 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 shit. Vi må slå de ut av toget, ass. Ellers er vi fucked. Eller? Vi kan spurte bort og bare ta klarkortdelen og bli ferdig med oppdraget. Jeg vet ikke hva som er best, jeg. Nei, vi døde. De er for sterke for meg, vet du. De dumme, teite elgene. Åh, jeg tror det faktisk er sånn vi skal gjøre det også. Nei. Det går jo ikke. Det her går faktisk ikke. Men, han forsvant. Hvorfor spawner jeg på andre siden? Det var det veldig teit. Ok. Slutt da, teite, dumme elger. Driler dere for fort. Det var det jeg la merke til nå, i hvert fall. Du er for OP, Ergen. Slapp av. Slapp av, Ergulf! Hva det heter for noe? Vet du hva han heter, jeg? Hva vi må gjøre sammen, vi. Ok. The Clockwork Party's mine! Forever! Clockwork's lunge. Det er stygge bilder, jeg venter. Det var ganske nice. Jeg må innrømme det. Yay! Bam, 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 bam. Yes, da avslutter vi denne episoden med en nyspillede presentasjon. Things are going great. We've already stolen one of Jean Bassan's three clockwork parts. However, Iron Horse 2 and 3 are going to be a little tougher to crack. First, I'll need to hop aboard Iron Horse 2 and do a little preemptive RC chopper strike to clear out the air defenses. Once cleared, it'll be up to Sly to work his magic in the interior to get at that second clockwork lung. Murray, you'll need to trap some of the local bear cubs in order to unlock a nearby ham car. We're gonna need it to catch up with Iron Horse number 3, but don't worry, the cubs won't be hurt. Although I can't say the same for the guards. Nei, vokten er ganske ille ute de nå. Ja, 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 ja. Men, yes, da slutter vi denne episoden. Så husk å trykke på liker, og husk å trykke abonner, så snakkes vi i neste episode av Sly. Ha det bra!